Plata med merchandise for, for vloggen. Det sånn det lyd. Vi bare gliser egentlig. Ikke noe i rom. Hva? Rommet er sånn. Skal vi, nå synes vi skal dokumentere, for nå lyden satt. Nå skal det trykkes record. Spiller dritbra. Han mener at den liksom på, hva da, 60%, og kan han gjøre det mye bedre. Det 60%? Det ikke så gærlig. Nei, det litt annerledes bare. Man får litt annerledes. Smart man, ass. Lagt bass og trommer på to. Begynner på den tredje låta. Vi skal rekke fem i løpet av dagen. Han spiller så bra. Bjørn Holm, som spiller bass, jo liksom en gammel ringrev i faget. Det var et veldig sikkert kort. Ola, som spiller trommer, Ola Øvby, han ung. Han bare 21, to kanskje. Jeg visste at den var bra, men at den var så bra, visste jeg jo ikke. Så vi bare sitter og gliser, Magnus. Herlig. Bjørn, du søker på YouTube om du skal spille. Elbass eller kontrabass? Nå begynner vi å bli litt møre, da. Kinner jeg nå. Begynner å bli litt møre. Har jobbet ganske intenst. Intenst. Se klokka 11. Nå det 7:15. Jeg slo jo på for at jeg skulle si at nå vi ferdig sånn. Men Ola vil jobbe mer, for han dedikert, han en ordentlig kar. Det helt topp. Men Magnus, vi kan jo bare starte, kan vi ikke bare starte hver låt med å høre igjennom og bare sjekke det? Du går gjennom nå, liksom. Vi kan, for jeg tenker at hvis jeg skal liksom, jeg vet ikke om jeg har så mye hjerne til å høre hva som bedre. Ja, ikke for å høre, det var bare det vi husket på en måte, ja, sånn, ja. Men det husker vi i morgen. Ja. Ola, jeg reiser. Takk for en jobb, altså. Dritbra spilt. Takk. Det veldig fin låt. Takk.